heter Marianne Mjelde Knudsen, jeg 45 år. Jeg kvinnelig jagerflypilot. Jeg har flyttet i 20 år. Denne dagen i dag veldig spesiell. 4. juli 2012. Og da var det brått slutt, og det kom jo som lyn fra klar himmel. Trebarnsmora hadde en 6 cm stor svulst i hodet. Etter en 9 timer lang operasjon var svulsten fjernet. Marianne trodde tiden i cockpit var over. Jeg klarte ikke å si navnene til ungene mine. Så når de skulle komme og hente meg, så måtte jeg øve meg på navnene deres. Ingen visste om hodet kom til å tåle G-kreftene, men etter beinharde tester ga legene klarsignal. Vi skal fly over havet i dag, så det er greit å ta på seg smokken. Marianne gjør seg klar for den første flyturen på nesten 2 år. Klar. Takk. God tur. Bare være oppe i den friheten i den maskinen som egentlig er helt fantastisk. Det, ja, det blir herlig. Det er det. Den er klar. Det som du har vært ute og trent, fysisk trening, endorfinene, du kommer ned og er svett, og du er helt høy på opplevelsen. Det gir så mye. En del av dagens oppdrag er tanking i lufta. Det var sterkt. Allerede, jeg må innrømme at allerede jeg satt meg inn, så ble jeg helt satt ut. Det er mye følelser med, mer enn jeg trodde. Å prestere og mestre det komplekse i hele treningsturen. Det var jo fingrene, hodet, tredimensjonalt. Det er helt fantastisk. Måtte du gå an, gå an. Takk base. Ja, jeg er heldig. Heldig min alt, altså. Det kom noen tårer nå og da, men sånn er det bare. Det er nok en større lidenskap og herlighet enn jeg hadde trodd. Hadde lukket det litt bort.